Hvor er vi, Emilio? Jeg gjør vondt. Er det deilig å bade? Nei, egentlig. Nei, ikke vann i munnen. Da må vi gå opp. Vann i munnen. Ja, ikke vann i munnen. Vann i munnen. Vann i munnen. Skal vi gå opp nå? Jättegott. Er det jättegott? Ja. Roligt. Er det rolig? Ja. Hva er det som er rolig da? Nei, ikke gjør sånn da. Det er roligt. Nei, men da får vi gå opp. Det er så roligt. Hva har vi gjort i dag? Har vi ridd på elefanter i dag? Og sett på slanger og krokodiller?